Kjære publikum, hjertelig velkommen til konsert. Den 8. januar ville Elvis Presley fylt 75 år. Dette her Harry Musikklag sin hyllest til The King. Elvis is alive! Slik så Elvis ville gjort det med låta CC Rider. Den egentlig fra midt på 20-tallet en blueslåt,
Men Elvis, han brukte den på som åpningsnummer på Vegas-showene sine. Og da vi inne på det dette her skal handle om, for Elvis han var innom en del epoker I sin karriere. Og fra 1968 og utover, det var på en måte et comeback. Da hadde han gjort en del andre ting før. Og det den perioden fra 68 til... jeg har oppussen gitt. Og jeg bare dirigert. Frem til 1977, det det vi skal fokusere på. Det blir låtmaterialet som eldre enn det, men det sånn som han da brukte på disse her legendariske Vegas-showene sine. Ja, vi skal videre. Og da har vi en låt så egentlig Olivia Newton-John spilte inn på plate I 1973. Elvis han ga den ut I 1974 på plata As Recorded Live on Stage in Memphis. Og så var den utgitt på Moody Blue-albumet I 1977. Let Me Be There! I see you in your mood.
Yes. Vi skal roe ned et lite hakk. En låt som var skrevet I 1972. Og det var egentlig en country-dame som heter Brenda Lee som ga den ut først, og så kom han Elvis da rett etterpå samme året. Han gjorde stor suksess med denne låta her, og etterpå så den I alle fall på minst 300 forskjellige ulike plateutgivelser. Always on my mind. Da skal vi få opp tempo lite grann igjen. Og I denne her Vegas-perioden så var det sånn at han Elvis, siste 5 årene, da ville han helst synge ballader. Men så bandet, de tryglet og ba og tryglet og ba. Kanskje vi har med noe med litt futt og fart I. Og de fikk noe gjennomslag for det da. Dette her, det en låt som da var skrevet I 1971, som var innspilt I 72. Det ble den 40. Og siste topp 10 låta Elvis har på amerikanske hitliste. Og det var en av de aller siste rockelåtene han brukte. Bandet overtalte han. Vår Elvis, han alldeles ikke tungbedd. Her Burning Love! Oh.
Han har en del konsertlåter som han aldri utgav på album. Altså det kunne komme på singler, men ikke, på, ikke som LP. Og dette her, den neste, det en av dem. Den opprinnelig fra 1959. Den var utgitt som en single med Elvis i 1970. Og det var en av de aller største suksessene han hadde på engelske hitliste. Låten heter The Wonder of You.
If you're looking for trouble, you came to the right place. If you're looking for trouble, just look right into my face. I was born stand up and talking back. And my daddy was a Greyhound mountain Jerry. Gonna let me go. My middle name is Misery. Wah, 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 wah. Well, I'm evil. Oh, don't you mess around. Trouble og Guitar Man. Når jeg var liten og sikkert mange med meg, så var det sikkert det var den mest kjente Elvis-teksten. Det var den første linjen der. If you're looking for trouble, you come to the right place. Det var liksom der vi startet. Ja, da skal vi over til en litt annen karakter. Denne låten her, den var opprinnelig innspilt av The Righteous Brothers. Sikkert mange av dere som husker deg. De var mest kjent for en melodi som heter Unchained Melody. Og meg som er oppvoksende på 80-tallet da, meg kjenner denne melodien her fra en film som heter Top Gun. Det om noen flygere og Tom Cruise og noen greier. Det var veldig til greier. Men Elvis har jo gjort den. Og denne låta her er da den mest kringkasta låta I USA fra 1900 til 2000. You've lost that loving feeling. You never close your eyes anymore when I kiss your lips. And there's no tenderness like before in your fingertips. It makes me just feel like crying.
it's no tenderness like before when I reach out for you. And girl, you're starting to criticize every little thing that I do. It makes me just feel like crying. Cause baby, baby, I know you'll understand the loving feeling. Oh, the loving feeling. You'll understand the loving feeling. Now it's gone, gone, gone. Thank you. Ja, då ska vi tillbaka till original Elvis-låt. En gospelpregad låt. Han har en gospelperiode. Denna här är skriven av en man som heter Walter Earl Brown. Texten är baserad på citat ifrån Martin Luther King. Och albumet här, såna här är på, jag blev utgivet i juni i 1968. Det var 2 månader efter mordet på Martin Luther King. If I Can Dream. Standing somewhere, got to be birds flying higher in the sky, more blue. If I can dream of a better land where all my brothers walk hand in hand, tell me why, oh why, oh why can't my dream come true? Must be peace and understanding sometime. Strong winds of promise that will blow away all the doubts and fear. If I can dream of a warmer sun where all keeps shining on everyone, tell me why, oh why, oh why can't my
happy birds flying higher in the sky, more blue. If I can dream of a better land where all my brothers walk hand in hand to me, why, oh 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 why, come true. Right now, oh, come through right now, oh yeah. Tusen hjertelig takk. Dette her blir for varmt. Så jeg gjenger tilbake til original. Kjente skoa I rockehistorien, Carl Perkins I låt fra 1955, Blue Sweat Shoes. Da skal vi bevege oss videre I Elvis I musikkhistorie. Neste låt, den fra 1969, og den hette opprinnelig The Vicious Circle. Og den handler altså om en gut som veks opp, blir født og veks opp I ghettoen. Det handler om vold og kriminalitet, og det handler om at han blir skutt og drept, og I det øyeblikket så blir det født en ny gutt. Så da har samme skjebne I møte, og dermed The Vicious Circle. Den mer kjent under en annen titel, In the Ghetto. As the snow flies on a cold and gray Chicago morning, a poor little baby child is born in the ghetto. And his mama cries, 'cause is there one thing that she don't need? Is another little hungry mouth to feed in the ghetto. People, don't you understand? The child is a hurt.
other way. Well, the world turns, and a hungry little boy with a runny nose plays in the street where the cold wind blows in the ghetto. And his hunger burns, so he starts to roam the streets at night, and he learns how to steal, and he learns how to fight in the ghetto. Neste låta jeg skrev I 1969, det den låta som jeg regner som har virkelig har fått fart på Elvis sin karriere etter comeback I 1968. Det var den 18. og siste nummer 1 hitten på amerikanske hitliste, Suspicious Minds. We call in a trap, I can't walk out, because I love you too much, baby. Why can't you see, oh, what you doing to me? Oh, man, you don't believe a word I'm saying. Oh, oh, we can go on together, it's a suspicious mind. I can't walk out.
Tusen tack. Elvis är i slag ikväll. Det är bra. Ja, hoppas jag kan bli religiöst av änder. Elvis hade en gospelperiode. Och sån 60-talet var mycket präglat av gospel. Han hämtade inspiration. Han utgav många plattor med gospelinspirerad musik. Albumet How Great Thou Art från 1967. Det är sånt ett. Och men ska framföra titelspåret. Och till allt övermål då så är detta här en svensk salme skrev av en man som heter Carl Boberg i 1885 och melodin är en svensk folketon. Så där fick Sven... Nej, jag ska inte säga detta jag tänkte på nu. How Great Thou Art i Elvis arrangemang. Ska vi se, jag måste ha en not här. Vi ska synge och grejer. Oh well, I blessed my soul, it wasn't wrong with me. I measured like a man on the falls of Jesus.
Ja, det var All Shook Up fra 1957. Elvis har skrevet teksten selv. Den lå 8 veker som nummer 1 på alle samtlige amerikanske hitlister det året. Ja, 57. Vi skal nesten 100 år før det og hente inspirasjon til det neste. Det altså en triologi. Og det da en medley som består av 3 melodier, og disse her tilknyttet den amerikanske borgerkrigen. Elvis han begynte å bruke denne medleyen her på konsertene sine fra 1972, Las Vegas showa, og den mest kjente framføringen, det nok da den satellittoverførte sendingen fra Hawaii, så gikk det hele verden, Aloha from Hawaii, der brukte han detta nummer här som heter An American Trilogy. Oh, I wish I was in a little cabin. All things they are not forgotten. Look away. Look away, Dixieland. Sing it for me. Oh, I wish I was in Dixie, away, away. In Dixieland, I take my step to Dixieland. I was born a little over one Friday morning. Look away, look away, look away, Dixieland. So hush, little baby, don't you cry. You know your daddy is bound to die. And all my cry is Lord. Oh,
Thank you. Fantastic audience. Jag må bara beklaga, det var dirigenten som sa så surt att alarmklockan började att ringa. Så men nu är färdig så ingen ska kunna släppa mig till det. Ja. Då det var amerikansk heder och ära. Då ska man på en måte över på något helt annat. Ja, kan vara heder och ära i detta här, men detta här är alltså den 12:e nummer 1 hitten Elvis har. Den blev utgitt i 1958, men den blev överbrukt på Vegas showa i 1972 och 1973 av Big Hunk of Love. Ja, tia den gick fort kit. Nu har det gått så fort att vi har kommit till sista låt. Detta här har vi jobbat med i månadsvis och nu är det över. Det är vemodigt. Men ska avslutas slik så Elvis brukte avsluta sina konserter på 60- och 70-talet. Och det är väl en låt som alla kan. Can't help falling in love. Don't laugh. Soon, honey, soon. Only fools
Ladies and gentlemen, Elvis Presley has now left the building.